This ball comes in here. He stops it. This is he stops. Okay, so he stops playing. You are dirty. He stops playing. Hey!
booking table number 5. Alexander Yevstafiadi, mounted on table number 4. Yevstafiadi on table number 4. Bueno, vete, vete. Og så hører jeg min sportlig å ikke gå når du får beskjed om at det ikke lov å ha to coacher. Ja, det også jo også. Det også jo også. Så jeg har det, så jeg mye mer. Ja. Thank you.
Sinn ned, kom igjen nå. Det går bra. Det går bra. Det går ordentlig. Ikke stå her, Mathias. Mathias, ikke stå her. Nydelig. Kjempebra. Joseph Cooper, Tular Pagino, table number 11. Cooper Pagino, table number 11. Winston Hill, Maxim Rosina, stable number 50. Hill, Rosina, stable number 50. Yes! Eliza Kuczynska, Captain L, table number 7. Kuczynska, Yes, you can tell it.